Lokale ekstremalpunkter. La oss se på følgende tredjegradsligning. Og vi ser umiddelbart at dette er en ligning av tredje grad, siden det står x i tredje her. For denne tredjegradsligningen så skal vi regne ut den deriverte. Tegne fortegnsskjema til f derivert av x. Tegne grafen f av x. Og finne ut når den deriverte er positiv, negativ og null. Markere på figuren ekstremalpunktene. Og avgjøre om disse ekstremalpunktene er lokal eller global. La oss starte med oppgave A og finne en deriverte. Det er altså en deriverte av f av x. Det er samme som ddx av denne funksjonen, som er x i tredje minus 3 halve ganger x i andre minus 2x pluss 7. Den skal vi derivere med hensyn på x, og da deriverer vi x i tredje, som blir 3x i andre, minus 3 halve ganger 2x, minus 2, og den strykes mot den. Og vi står igjen med 3x i andre, minus 3x, minus 2. Da har vi den deriverte. La oss se, tegne fortegnsskjema for denne funksjonen, altså den deriverte, og tegne f og finne ut når den deriverte er positiv, negativ og null. Og for å gjøre det, finne den deriverte og fortegnsskjema for den, så er det lurt at vi faktoriserer den deriverte. Og vi fant jo ut at f derivert av x var gitt ved dette uttrykket. 3x i andre minus 3x minus 2. Det er altså det vi har skrevet opp her. Og det kan vi vise, vi skal ikke gjøre detaljene her, at det kan faktoriseres på følgende måte. Det her er jo en andregradsligning, altså en deriverte er en andregradsligning, og da bruker vi ABC-formelen for å finne nullpunktene til den. ABC-formelen, den husker vi, ser sånn ut. Og når vi bruker den formelen, så ser vi at da kan vi faktorisere det uttrykket på denne måten, og nullpunktene er altså, når vi bruker ABC-formelen, dette, som ser ganske komplisert ut, eller når vi skriver det på desimalform, dette. Så da ser vi at denne deriverte kan skrives på faktorisert form, for her er det ganging mellom. Faktorisert form. Og som sagt, dette her er nettopp det ABC-formelen sier, at når vi har en andregradsligning, og det er ABC-formelen igjen kun for en andregradsligning, på denne formen så er nullpunktene gitt ved dette, og da kan denne andregradsligningen faktoriseres på denne måten. Og som sagt, det er presis det vi har gjort her. Dette trenger vi når vi skal nå plotte funksjonen i et koordinatsystem. Da får vi dette som resultat når vi plotter denne funksjonen. Så funksjonen som sådan er en tredjegradsligning, og i dette tilfellet så går den sånn. Og jeg har også her skrevet ned resultatet for den deriverte som en andregradsligning. Grunnen til at det er hensiktsmessig er at vi ser det at nullpunktene til en deriverte, altså når stigningstallet er lik null, det er lik null der nede, og det ser vi her, som er 1,46, det er jo et av nullpunktene. Altså hvis vi setter inn 1,46 her, så blir det for x, så blir det 1,46 minus 1,46 som er 0. Så det er et av nullpunktene, her er stigningen lik 0. I tillegg så er minus 0,46 et nullpunkt, ser vi herifra. Så da er vi minus 0,46 her, så dette er også et nullpunkt. Da kan vi tegne fortegnsskjema for denne faktoriserte funksjonen, altså for f derivert. Så hvis vi først da tegner et fortegnsskjema her for kun ser på x pluss 0,46 først, altså kun på dette leddet først, så ser vi det at hvis x'en er enda mindre enn minus 0,46, så er dette leddet negativt. Hvis det er akkurat minus 0,46, så er det 0. Og hvis det er over, for eksempel x'en er 2,
Når vi her ute, så det positivt. Da har vi sett på det ledet. La oss nå se på dette ledet. 1 minus 1,46. Da ser jeg at dersom x-en her er større enn 1,46, så det positivt. Og hvis det er mindre enn 1,46, så det negativt. F derivert av x da, som består av produktet mellom disse, altså denne gange denne, for vi har en multiplikasjon her, så blir negativ og negativ pluss, pluss og minus gir minus, og pluss gir pluss. Og da kan vi tegne en sånn prinsippskisse her da, at den går oppover her, og det ser vi jo. I dette intervallet så går den nedover. Ja, det ser vi jo, den går jo nedover her. Og derifra går den oppover igjen, sånn som dette. Med andre ord, da ser vi at minus 0,46, det er et makspunkt. Der. Og pluss 1,46 er et bunnpunkt. Så her ser vi at den deriverte, altså stigningstallet, er positivt her. For om vi er en maur som går på grafen, og vi er en maur her på vei oppover, så er det positivt her. Så kommer vi akkurat på toppen, der er det null. Og så er vi på vei nedover, da er det negativt stigningstall. Og så kommer vi akkurat hit, så er det null. Og deretter er vi på vei oppover igjen. Så da ser vi det at det her, det må være et lokalt maks. Det må være her. Og det her må være et lokalt minimum. Der. Grunnen til at det er lokalt og ikke globalt er det at et hvilket som helst punkt her, for den her går jo ned til uendeligheten. At det her er jo faktisk mye mer negativt enn det her, så dette her er bare et lokalt minimum, altså ikke et globalt. Så avslutter vi med å bare si en læresetning, et såkalt teorem i den sammenheng. Så la oss anta at f av x er kontinuerlig. De lokale ekstremalpunktene for f av x, det er de punktene der f derivert av x skifter fortegn. Altså, hvis vi går fra pluss, hvis den deriverte går fra pluss til minus, så er det et maksimum, et lokalt sådan. Hvis den deriverte går fra minus til pluss, så er det et minimum, et lokalt sådan. Og det ser vi på den figuren her, at her går vi fra pluss til minus. Fra pluss til minus, da er det et maks. Og her går vi fra minus til pluss. Minus til pluss, da lokalt minimum.